President, jeg har følgende spørsmål til finansministeren. Det er mange eksempler på at manglende opplysninger i selvangivelsen som skatteetaten har lett tilgjengelig, som for eksempel aksjegevinster, blir tillagt 30% tilleggsskatt. I slike tilfeller hvor det er åpenbart at skattyter ikke unnlater å opplyse for å unngå skatt, men av uerfarenhet eller misforståelse, må det utvises større aktsomhet fra skatteetaten etter lovendringen. Hvis ikke så vil overtredelser som før ga 15% tilleggsskatt nå gi 30%. Vil statsråden se til at en slik praksis ikke får utvikle seg? Statsråd Sigbjørn Johnsen, vær så god. Ærede president, det er jo slik at skattyter har en plikt til å gi alle relevante opplysninger om inntekten i selvangivelsen, og det er også slik at tilleggsskatt skal ilegges når skattyter gir uriktige eller ufullstendige opplysninger, og satsen for ordinær tilleggsskatt er 30%. Så ble det innført nye regler for tilleggsskatt i 2010, og etter de reglene så er det ikke lenger adgang til å ilegge tilleggsskatt med redusert sats på 15%. Så er det slik at skattyter kan fritas for tilleggsskatt når hans eller hennes forhold må anses som unnskyldige på grunn av sykdom, alderdom, uerfarenhet eller annen årsak. Og etter de nye reglene så skal det mindre til for at skattyter fritas for tilleggsskatt. Mange av dem som tidligere fikk 15% tilleggsskatt, er etter de nye reglene helt fritatt for tilleggsskatt. I statsbudsjettet, altså Prop. 1 LS for budsjettåret 2012, har departementet omtalt tiltak for å styrke skattyters rettssikkerhet, og et av de stutte tiltakene som nevnes, er å vurdere å gjeninnføre muligheten til å ilegge tilleggsskatt med redusert sats på 15%. Selv om en del av de skattytere som tidligere fikk tilleggsskatt på 15% nå er helt fritatt for tilleggsskatt, så tilsier erfaringen med de nye tilleggsskattereglene at en ser på spørsmålet om redusert sats på nytt. På den bakgrunn vil jeg vurdere å foreslå en endring i ligningsloven som gjeninnfører muligheten til å ilegge tilleggsskatt med redusert sats i de tilfeller ligningen blir riktig, men der skattyter ikke har oppfylt sin opplysningsplikt ved ikke å rette den forhåndsutfylte selvmeldingen. Samtidig er det viktig å oppfylle intensjonen med større anvendelse av regler om fritak for tilleggsskatt. Departementet vil derfor ta dette opp med Skattedirektoratet for å sikre at etaten bruker disse reglene i tråd med intensjonene. Svein Flåtten, vær så god. President, jeg takker for svaret. Den første delen, henvisningen til budsjettet, er for så vidt grei nok, men jeg synes det er litt underlig at man vender tilbake til en regel som man egentlig fjernet fordi at den ikke fungerte. Det var jo noe av hensikten ved det, og noe av bakgrunnen var nettopp de vurderingene som ble gjort i Skattedirektoratet og dets underliggende organer. Så er jeg glad for den siste delen av svaret. Og jeg tror det er det som er retningen, og det er i hvert fall det som er meningen med mitt spørsmål, nemlig å sørge for at praksisen ikke får utvikle seg i den retning den ikke skal. For det er et faktum at det finnes mange uerfarne skattytere i dette landet, og da må vi sørge for at ikke de får en behandling som gjør at de rett og slett mister gnisten til å delta i verdiskapningen. Statsråd Sigbjørn. President, det siste er vi helt enig i, og det er også utgangspunkt, og det er i grunn begrunnelsen for at vi nå vil gå gjennom reglene, både for å styrke den enkelte skattyters rettssikkerhet og for å vise den rimelighet som det er nødvendig å vise i de tilfeller der folk på en måte har gjort noe som de har vært ubetenksomme om å gjøre. Altså, som det heter, som jeg sa i hovedsvaret, altså unnskyldning på grunn av sykdom, alderdom, uerfarenhet eller en annen årsak. Og det er viktig at vi passer på at vi håndterer regelverket slik at intensjonene blir oppfylt, og at skattyter både føler og ser at det er en stor rettssikkerhet og trygghet rundt det å bli ilagt skatt. Og da kan det hende at det også gir en spore til å bidra både i verdiskapning og betale skatten med større glede, president. Svein Flåtten, vær så god. Ja, president, det siste det bør vi absolutt
Det bør vi absolutt bidra til. Jeg vil da gjerne henstille til finansministeren å gjerne bruke tid på det forslaget som omtales i budsjettet. Men jeg vet av erfaring at sånne prosesser de tar ofte lang tid. Og som jeg sa innledningsvis, jeg synes ikke det er noe mål å komme tilbake til det utgangspunktet vi var på, som vi betraktet som relativt dårlig. Derimot, det å sette i gang tiltak for å påvirke praksisen, det bør kunne gjøres raskt ved sterk og myndig inngripen først fra statsråden og senere fra de organer som ligger under han. Så det vil jeg absolutt anbefale, for det er noe som skattyterne relativt fort kan se resultater av. Sigbjørn Johnsen, vær så god. Ærede president, jeg kan love at det skal ikke brukes mer tid enn det som er nødvendig, og det er jo et gammelt ordtak som heter at det er von i hangende snøre. Her er det ikke bare von, det er også muligheter for en brukbar fangst, ærede president.